Hva skjer det kikkert nå? Det fordi det menneskene skal vise deg helt smake. Det en viktig greie her. Du har ordet litt, og det er litt tydelig. Nå skal jeg vise deg. Her oppe. Ja. Du får det her, det er bra. Så kommer du til å kjøre her. Du aner jo ikke hva storbilskyldet er, så det har jeg for deg med. Ja, så er det jo mye her. Går jo også, det var jævlig lenge til jeg gikk her, vet du. Hva er det kjøkker sånn på sin? Ja, det er for det, ja. Skal holde deg? Nei, du får vente, ja. Ja. Du får holde deg. Her! Her? Ja. Åh, det her for... Sitt her, du. Sitt her, du. Ja. Her var danskere. 1973. Ja, hva er det først? Det som var det her, er det 74 var det? Er det 73? Der treffet jeg din morse. Ja. Ja, det var jeg og Skjelskjell og Kranbæk og Epa-Olle, vi var her og danset allihop, slår jeg seg. Herre. Og... og så... treffet jeg din mamma her. Så det ble etter te her og kre, det ble det ikke mer, det var jo her og kre, det bare hendte greiene. Ja. Ja, hva ser jeg så? Og Skjelskjell hadde ingen tur den kvelden. Ja. Da har jeg sett i vei og bare slått. Ja. Med... Karsten og... Bengt Ove og grabbarn. Åh. I helvete var det avslås. Åh. Sett var det avslås, vet du. Det var frem og var kvar da, vet du. Åh. Stør det. Men han fikk jo fronte med seg. Var det? Før selv. Ja, ja. Det er en helt annen sted. Det måtte de helt sted. Du kan det. Åh. Er du ikke interessert av ditt eget ursprung? Jo. Det borde du vara. Ja. Ja, då ser jag här. Ja. Vad går under dem? Under masken här omkring. Vad menar du, trädet? Ja, vad går under det? Råttor. Det är dina råttor du har lärt. Fattar du det? Begrip det. Ja. Fattar du? Ja. Får se att det kissar snart. Det är för det människorna. Jag ska visa dig att smaka. Det är en viktig grej här.